SF-podden blir presentert av Eians Trafikkskole og Rent-A-Wreck Sandefjord. Utstyret blir levert av speakon.no, og vi blir publisert I samarbeid med Sandefjordsplass nettsider sp.no. I dag har vi med oss en helt spesiell gjest. Ja! Når vi har spillere på besøk, så har vi 10 faste spørsmål som alle må svare på. Det var årets feiring. Nå det lov å feire sånn når vi ligger under det, tror jeg. Og ukens artist, det ingen ringere enn. Bare sånn for at jeg ikke noe ulken. Jeg skal bare se hvor sprek han SF-podden! Yes, mine damer og herrer, SF-podden episode 102. De ikke verst, ass. 4-1. Vi rett på. 4-1. Nei, Tore Markmann, etter stede, det riktig å tvile om. Du hadde vel noen riktig målskål, I hvert fall 1. Ja, jeg tror det. Slutt med mikrofon. Ja, men du må... Jeg skal ha den hvor jeg vil ha den selv, ikke hvor du skal ha den. Sånn, du fornøyd nå? Men nesten. Dere hører at Skalberg her I dag også. Han veiver rundt med mikrofon. Du må, bra nå? Du må snakke hører du bra nok? Mikrofon. Ja, jeg hører det. Det bra, Skalberg. Velkommen. Ja, takk. Og så har vi hadde jo episode 100 for litt siden. Ja. Da hadde vi spørsmålet hvem var den første nåværende samfunnsspilleren som var gjest I SF-podden. Han tilbake, Erik Milde. Velkommen. Takk. Hvordan føles det? Jeg visste ikke at jeg var den første gjesten. Du var ikke den første gjesten, den første gjenværende SF-spiller. Og gjenværende, ja, men det... du var gjest nummer 3. Var gjest nummer 3, ja. Ja, det ikke verst det. Det var ikke verst heller da. Nei, det var det ikke. Nei, det ikke det altså. Vi har spilt inn 100 og... nesten 100. Nei, 100 til episoden. Ja. Så bare vært det 2 ganger. Ja, faktisk. Ja, det ikke bra. Nei, jeg vet det. Det ikke så mange som har vært for det enn 2 år. Ja, det sant. Men at det her andre gangen, det egentlig litt krise. Ja, ja. Så det beklager vi så mye meg for. Men nå du her. Ja. Så nå får du levere, da. Svare på spørsmålet, jeg. Øpå. Ja, da kan vi... også, hva synes du om Liverpool det går? Så vel andre omgangen. Jeg har vel ikke sett Liverpool med så lite energi på lenge. Så det var skuffende og... Har sett tendensen en god periode nå. Selv om resultatene har vært gode, så har ikke Liverpool vært på det nivået de var. Spesielt I fjor og tidligere, men det vel en tanke bak det også. Har jo på Liverpool på den. Ja, så når først har Liverpool-fan her, så kan du snakke om det, I stedet for annet kjellig tull. Nei, jeg bare tuller. SF Awards, dit skal du, Erik. Ja, det I januar. Januar, siste helgen I januar. Påmeldingen I gang. Så lenge til at jeg ser ikke så langt frem I tid. Ja, du gjør ikke det, nei. Nei, så, nei, så det helt riktig. Planlegger ikke det som skjer I januar enda. Det bra. Living by the day. Jeg Leif Tore, derimot. Vi skal. Dere har jo planlagt frem til 2020. Så. Ja, minst. Ja, han har det, jeg har ikke det. Det visse ting. Men påmeldingen I gang, så det jo bare til å melde seg på. Det første man til Mølla-prinsippet, ikke det? Yes, det vel, I fjor så var det jo venteliste. Fordi det så mange som vil være med, og det jo veldig gøy. Så vi får jo satse på at det blir det samme I år. Fullt hus og stormen I jubel, og vi setter Strømstad på huet I en helg I slutten av januar der. Ja, kanskje ikke helt det, men det I hvert fall god stemning på Strømstad Spa. Hotellet på huet. Ja, det klarer vi. Det skal vi klare. Jeg tok meg friheten til å invitere noen gamle SF-spillere som ikke var invitert. Ja. Tenkte det var greit. Ja. Såpass redelig må vi være. Ja, det holder vel det. Angående SF Awards. Ja, forløpig holder det. Ja, vi må jo snakke litt mer om det etter hvert, men akkurat nå holder det. Meld dere på. Det ikke så mange episoder igjen før, men det greit, ja. Det greit. vi bør ikke dvele noe mer ved det. Det vi skal dvele litt med, det her skulle jeg være profesjonell og bare kjøre på, men det kan jeg jo ikke gjøre når ting ikke på plass. Det helt håpløst. Nå kommer jingle. Jingle kommer nå. Kampen som var 4-1 4-1 Og vi starter å snakke om kampen etter 4 minutter Det første gang du har tippet riktig, eller? Nei, jeg tippet du 4-1? Nei, jeg tror ikke det Nei, jeg tror ikke jeg gjorde det Nei. Vi går tilbake og hører Har jeg gjort det, så det jo helt utrolig Jeg tror jeg tippet 3-0 Det var det deg? Nei, han tippet 4-1, mener jeg Jeg tippet 5-2 Tror det var nærmest Det vet jeg Jeg tippet 2-0 Jeg tror Leif Tore tippet 4-1 Se det, ja Så jeg trodde det var derfor du drev å hadde pappegøye tendenser her. Bare fordi at vi spilte en så fantastisk god kamp og vinner 4-1. Ja, det var derfor, ja. Jeg trodde du var så stolt at du hadde tippet riktig. Jeg husker ikke det engang, så det må vi dobbeltsjekke. Han spolte gutta.
Ja, det er jeg helt enig. Per Alum vant penger på 4-1. Han gjorde det, ja. Ja vel, ja. Det her var tredje gang på rad, var det ikke det? Samfunnet vinner 4-1 mot Start. Jeg innbiller meg det. Det stemmer. Godt tak på Start. Ja, så litt gøy når vi slår Reka også, da. Det synes jeg litt moro. Selv om Reka en veldig fin fyr, så er det veldig gøy å slå han. Sant, ja, men så dere en seansen på fotballkveld der? Ja. Hvor han bare kjørte rundt på pinsle. Ja. Skulle hjem han. Ja, ja. Kjørte bare i sikkel. Ja. Det var elegant. Det var god TV. Med TV2 bak. Men for folk som ikke er så veldig lokalkjente, så la dere kanskje ikke så merke til det. Nei, ja, det kan hende. Jeg la veldig godt merke til det. Jeg tror ikke kjæringen har blitt så bliv som han tatt med så hotell. Jeg tror ikke hun damen har lyst til å være med til Kristiansand, så det var derfor de måtte kjøre noen ekstra runder for å... Jeg ser på hun ble sluppet av rett ned, merkte seg. Tatt med reporteren hjem. Men vi skal snakke om kampen selvfølgelig, men bare noe som vi har, Erik her. Jeg kom på det nå. Du har hatt noen trenere opp igjennom året. Hvordan vil du rangere Marti og Jordi i forhold til de du har hatt tidligere? Det er jo litt sånn her, hvis man skryter for mye av treneren, så blir det mye greier i garderoben. men det er vanskelig å ikke rangere de veldig høyt oppe. Det er kvalitetstrenere. De er kjempeflinke. Men det er jo ikke så vanskelig, og det ser jo alle. Ja. Altså, ja, selv vi som ikke har peiling har jo fått inntrykk av at de er svært dyktige. Vi har peiling, ikke du. Unnskyld, jeg som ikke har peiling. Sorry. Ja, men ja, vi har også inntrykk av det, ja. Ja, altså når du ser hvordan laget presterte før de kom og etter de kom, så er det vel to helt forskjellige lag. Det er noen nye spillere, så klart, som har vært en forsterkning, men likevel så skal det godt gjøres å snu det laget der så mye som de har gjort, og gå på banen og tro at du kan vinne hver eneste kamp, uansett hvem motstanderen er. Så de har fått en spillestil og en tro inn i gruppen som er ganske bra. Altså, sjeldent moderat da, Erik Melde. Faglig. Ja, det er du. Sterk faglig. Har du bodd for lenge i Sandefjord? Ja. Det var veldig kort og kontant den der, ja. Nei, men helt enig, det er helt fantastiske greier. Jeg husker den forrige hovedtreneren, som var fast ansatt, kom jo med et sitat etter at Ludde tok over, om at det var kanskje ikke så rett allikevel. Men du ser hva som skjer når det kommer litt kvalitet inn da, i tillegg til Ludde. Ja, ja. Så ja, han kan sitte på det sitatet der. Han kan det. Det. Men hvordan har det vært nå, altså, treninger og stemning og sånn? Har stemningen vært god hele tiden, eller har det liksom fått seg en skikkelig oppsving nå etter at prestasjonene i hvert fall har blitt mye bedre? Stemningen var bra. Helt siden de tok over. Selvfølgelig, det er jo ikke like god stemning hver uke. Vi er jo resultatpreget, vi som supporter og... Og alle andre. Men troen er der, og spillerne har veldig troen på prosjektet til Marti og Jordi og Geir og alle i apparatet. Så jobber jo de ufattelig mye, og de er vel første som kommer på komplett, og siste som går om kvelden. Så når folk jobber så mye, så får man respekt og... Man lytter, og vi suger til oss det de kommer med. Så vi er kanskje veldig skoleflinke, vi spiller akkurat nå også, men det er jo deres fortjeneste, for de sier veldig mye klokt. Hvordan er det han trener som bare 2 år eldre enn seg? Jeg tenker litt på det av og til når jeg er litt forbannet på han. Så, da tenker jeg, du er bare 2 år eldre enn meg. Ja. Han har jo vært 2 år yngre. Nei, men han sa jo det Jordi når han var her, at for da bodde han jo sammen med Marti. Han syntes det ble litt mye fotball noen ganger. For det var fotball fra han sto opp til han la seg. Det var liksom ikke noe annet. Det var jobb hele døgnet. Ja, jeg tror ikke de tenker på så mye annet enn fotball. Han gjorde de tenkte litt på vin og maling også, jeg har forstått. Vin? Ja, gjorde de, ikke Marti. Ingen inntrykk av. Men hva var det andre? Maling. Maling. Han liker å male. Ja, jeg hørte han hadde... Jeg tror han hadde vært på noen... litt rundt om når han skulle ha seg leilighet i Sandefjord, og han var veldig nøye på det han skulle ha. Jeg tror han fikk inn en sånn... hva det heter? Interiørarkitekt. Å, det er såpass, ja. Ja.
Ja, jeg ser for meg at Jordi er en mann som vet hva han skal ha, ja. Her skal ting være på stell. Ja, da, hvis han ikke synes at balen ligger i system på banen, så blir han stresset, så der skal alt skal settes i et system. Litt grann OCD der. Hæ? Litt OCD der. Det kan du trygt si. Han sjekker ikke lufttrykket over på hver ball? Nei, det har jeg ikke sett enda. Det var herlig. Kan bare banke på ballen og sånn, nei. Her trenger det to pund til, ja. Men nei, men start 4-1. Var det 4-1 det ble løft ordet? 4-1. Hvor surt var det baknedsmålet egentlig? Nei, fotball skal ikke være sånn at man bryr seg om baklengsmål når man skårer 4 mål, så da ødelegger man fotballen. Det er jeg helt enig. Så vi får heller snakke internt i laget hvordan vi kan unngå baklengsmål, men drit i det. Skår med mål enn motstanderen. Underholdende fotball. Ja, det er deilig. Viktigste. Det var et deilig svar, Erik. Nå følte du var ordentlig på ballen. Det er bra. Du var bergenser igjen nå. Ja, nå var du bergenser. Det tar også bare 7 minutter. Før Emil Paulsson tydeligvis har lært noe av deg å slå en krosser der. Jeg fikk faktisk spørsmål om det, for jeg sa jo at vi hadde satt inn deg på laget egentlig, vi ville ha deg fra start her. Og så får jeg fra sidemannen min på presstribunen, Hjalmarsson for øvrig, fra NTB, om Erik Mella hadde klart å slå den der. Så ja, han har lært Emil Paulsson den krosseren der. Du er enig i det, du hadde slått den du også. Ja, med høyre foten har jeg slått den akkurat sånn måten. Høyre foten også? Ja. Bra. Nei, fantastisk passning. At han ser det løpet i tillegg, og løpet er jo også helt enormt, så skåringen er fantastisk. Ja, avslutningen er helt grei nå. Ja, det skal ikke ta vekk fra Stian, men han treffer ikke han rent. Nei, det gjør han ikke. Han treffer legget, han går inn. Men det ser fint ut. Ser veldig bra ut. Live ser det veldig fint ut. Ja. Jeg likte det at du la merke til det du også. Ja, jeg legger merke til detaljer. Men er det sånn at, er det bare meg, eller er Stian Ringstad mye raskere enn det han ser ut til? Jeg spør alle, jeg spør generelt. Ja, du er kanskje best skikket til å svare på det. Han er veldig kjopp. Han er det? Ja, han ser ikke, vi kaller han en glideren. Ja. Han er en sånn lange, seige klyv. Ja. Han har ikke noen voldsomt spektakulære feinter, men han glir. Mhm. Så når han får barn, så bare glir han forbi alle. Og det har jeg sett, jeg spilte jo sammen i Lillestrøm. Mm. Og det var akkurat samme der. Når han satt på turboen, så var det ingen som stoppet han. Han skulle bare gjort det hver gang. Mm. Ja, det ser så lett ut. Det ser så voldsomt lett ut. Herlig klosser, som sagt, ja. Å, det ringer her nå. Det er moro, vet du. Skal vi se. vi skulle ikke snakke så mye under bakgrunnsmålet, men det kom jo. Etter en corner. Lina veldig på tredje målet til KVK, synes jeg. Hvor er en spiller på 3 meter som står og stanger inn helt alene? Ja, det er ikke helt alene, men for min mening så er det for dårlig press. For dårlig press? Ja, han skal jo være tettere opp i situasjonen. Press sånn. Han skal ikke få lov til å stå der. Nei, det er så. Så det er jo kommunikasjonssvikt i bakre rekken der. Men nå skal jeg si at det er det eneste start klarer å skape. Ja, det er det eneste klarer. Det er jo bra sånn sett. Akinyemi har et par småfarlige skudd. Det er kanskje overdrivet å kalle det småfarlige, men han har et par skudd, i hvert fall fra skrå og vinkel. Men det er det. Mm. Jeg blir litt irritert på at 2-meteren ikke klarer å hente ballen innenfor 5-meteren. Og jeg er sikkert streng, men jeg blir litt irritert på det. Så man sikkert blir sperret og tjoe hei. Men hvis man går ut der som keeper, får man ikke frispark da, hvis man blir tatt? Nå spør jeg deg, Erik. Jo, som oftest, så er jo min mening jo ofte at keeperen er overbeskyttet i feltet. Ja. Jeg synes jo at de skal tåle kroppskontakt, de også som spillerne må tåle. Om han skulle vært akkurat der, det skal ikke jeg mene så mye om, men kan heller forklare litt hvordan vi gjør det på defensive dødballer. Kan du ikke det? Fordi at vi har ikke markeringsspill på defensive dødballer. Det er zoner. Vi har 2 zoner. Så vi har egentlig 1-7 da. På en måte i 2 zoner. En som ligger en zone inn og en zone litt lenger ute. Og det, sånn så er det vel mange som tenker at han skulle vært markert av en spiller.
Så da er det gjerne en spiller som får skylden for den, det baklengsmålet. Ja, fordi man snakker om markeringsklipp og sånn. Ja, men det er ikke markeringsklipp når vi, og litt av poenget med det zonespillet er jo det at man skal bruke kroppen sin, man skal bruke armene sine for at ikke spillere skal få muligheten til å komme inn i de zonene og få headet. Så det skal ikke være plass der inne for en spiller å komme inn dit, så man kom og fikk headet ganske fri. Nei. Så det er jo ikke en spiller som gjør en feil der. Det er flere spillere som ikke gjør seg større, så gjør det blir vanskelig for den spilleren å komme seg inn og headet. Så det vel, kommer vel inn i midtzonen der, og Grorud prøver å komme seg ut, men rekker ikke å komme seg ut, så han står jo egentlig i første zonen, som er lenger inne. Så han kommer seg ut, og da må de i andre zonen må gjøre en bedre jobb i forkant, for det skal ikke komme noen spillere inn der som skal få muligheten til å hadde på ball. Er det vanskeligere å kjøre zone når Start og KVK gjør som du gjør, at de bare pakker folk inn i 5-meteren? Eller skal ikke det ha noe å si egentlig? Vi har, når folk pakker helt inn, så stiller vi opp med en pitte litt annen måte. Ikke så mye, men litt grann. En god serve er alltid vanskelig å forsvare seg mot uansett. Men vi har troen på den måten å forsvare oss på. Vi var ikke gode til det i begynnelsen, for det var det helt nytt for oss, og vi slapp inn noen dumme dødmål på det. Vi har egentlig vært gode på det siste, bortsett fra de to siste kampene der vi slapper inn på dødball, så vi er absolutt ikke utlært på det. Men du har ikke rent inn i det siste, som du har gjort tidligere. Absolutt ikke. Men det du egentlig sier da, når man spiller et zoneforsvar på den måten på dødballer, i stedet for å ha rene markerings, altså at en spiller har en mann han skal ansvare for, så betyr det egentlig at når dere får et mål imot, sånn som dere gjorde nå på søndag, så er det egentlig en kollektiv svikt av flere spillere samtidig, fordi man klarer ikke å tette igjen, sånn at det er faktisk en motstander som får lurt seg inn og får posisjonert seg. Ja. Det er... Alle de syv skal i arbeid på en... Hvis ikke du er på ball, så skal du ta ut spiller. Det kan alltid være en ball som detter ned etter en duell også. Så du skal ikke være ferdig med jobben selv om ballen går over deg. Så det er viktig. Vi trener mye på å bruke kropp og armer i sånne situasjoner for at motspillere ikke skal komme på ball. Det er greit. Det er greit forklart. Da er vi ferdige med baklengsmålet, er det ikke det? Ja, da er det bare fryd og gammel igjen. Yes! 4-1. 4-1, ja. Og så Rufo. For et funn. Han blir jo bare bedre og bedre, han. Jeg skjønner ikke. Altså, i starten så var vi ikke så veldig imponerte, Ken. Nei, men det var i hvert fall jeg veldig klar på, at han trengte litt tid. På å komme seg. Vi så jo noen tendenser på hva som bodde inn allerede første kampen, men så klart de ikke har spilt fast fotball på så lang tid som det var siden han spilt fast, så tar det tid å komme i kampmodus. Og... Men da er det løsnet nå. 7 mål på 11 kamper. Ja, det er rimelig heftig. Det er veldig bra. Det er litt moro da, at det har jo vært litt sånn, de har jo finnet spillere, men det er aldri liksom på en måte, det går lenge mellom hver gang man finner noen spillere som virkelig sånn slår ordentlig mellom, med målteft i hvert fall. Det er jo de som er lettest å legge merke til da, selvfølgelig. Og vanskelig å finne som regel. Ja. Så, nei, det er ekstremt moro. Bare håper han slutter å gå på engelsk kurs, han er blitt avhengig av spansk og blir her. Hvordan er det å spille med Erik? Vi har pratet litt om det her før, men det er helt ålreit, eller? Ja, jeg er mektig imponert over det han holder på med for tiden. Nå har jo han fått en posisjon i banen og som han trives veldig godt med. Ekstremt god feilvent for å være så liten. Veldig flink til å finne posisjoner. Vinne posisjoneringen mot motstanderen. Og det er faktisk et oppspillspunkt så lenge banen ikke går for høyt. Men i kropp så er ikke det mange som klarer å dytte han vekk. Nei, for det har jeg lagt merke til når ballen blir spilt opp, så er han veldig hard på å gå med ryggen da, i motstanderen. Ekstremt tøff. Ja, så skjermer han ballen på sånn der, sånn der uspansk måte. Det er litt sånn Savi, jeg så en video med Savi som viste hvordan katalaner blir lært opp til å skjerme ballen. Ja. Så veldig mye med det Rufo gjør. Og det er egentlig litt sånn som i basketball at det er om å gjøre å vinne posisjoner rundt målgården. Han er veldig flink til å vinne posisjoner mot motstanderen han spiller mot.
som gjør at han stort sett kommer på ball og kommer ut med ball i vanskelige situasjoner. Så er han en smart spiller, og så vet han absolutt hvor målet står. Ja. Så mange som snakker om at du spiller med en falsk nier, og det gjør vi for så vidt da. Men du kan ikke kalle han noe annet en spiss når han skårer 7 mål på 11 kamper. Altså, nei, jeg er helt enig. Altså, jeg måtte gått bort fra det selv. Hva er det, 4-2-3-1 igjen? Er det spiss bare en som løper i bakrom? Altså, jeg skjønner ikke helt greien. En spiss skårer målene, og det gjør UFO. Det er tydelig det. Hvor stor, sånn helt objektivt sett, hvor stor tror du sjansen er for at han blir i stand for neste år? Åh, det vet jeg ikke. Jeg regner jo med at andre har sett han nå. Ja, det burde de i hvert fall. Og gjerne notert seg navnet hans. Men om han spiller i Sandefjord eller et annet sted til neste, det vil bare tiden vise oss. Jeg regner med at de selger han hvis de legger noen penger på bordet. Mm. Ja. Men han kan gjerne bli i Sandefjord lenger. Ja, hadde ikke gjort noe. Nei. Han får altså, det er Pau som vinner en andre ball der. Hedder igjennom, og så vinner han ballen der med mannen i rygg, og så snur opp og triller han i mål. Det ser jo så lett ut at jeg har ikke... Det er veldig lett noen kan det da. Ja, det er jo det. Tydeligvis. Altså, en så kald avslutter er lenge siden jeg har sett i Sandefjord, tror jeg også. Jeg synes nesten han er kaldere enn Kirkevold også, skal jeg være helt ærlig. Kirkevold var god på kraft og sånn, men her er liksom, han plasserer bare ballen i mål. Ferdig. Ja, ser enkelt ut. Ja. Ser nesten for enkelt ut. Neste situasjon er liksom snodig. Nå glider han, kommer aksjon, og glir forbi 3 spillere, og skal gli forbi den 4. Men så detter han. Han gjør det. Tok en Risholt. Ja. Forskjellen er jo... At han innrømte med en gang. Ja. Stikker han i været og sier, hei, greit, det var gult kort. Det sa han også etter kampen. Kraftig felt. Risholt, ja. Ja. Det var grusom, altså. Ja, den kommer jeg ikke til å glemme. Hva prater vi med deg om den? Nei, det var episoden før. Det var episoden før, ja. Det var andre episode. Mener Oscar... Hadde vi ikke Risholt der selv? Jo. Ja, stemmer det? Jo. Vi kjørte den litt på det der frisparket der. Eller, nei, han satt til med da og harnakka... Ja, på TV av straffesparket. Ja, at det var straffespark. Han var borti meg, altså. Husker du det? Ja, men jeg tror ikke. Jeg tror jeg gjorde det samme så også hvis jeg hadde gjort det. Det så så dumt ut at da må du bare stå for det. Men hadde du ringt til TV2-studio på livesendingen der og forsvart det? Det hadde du ikke gjort, Erik. Nei. For det gjorde jo. Han ringte jo inn til David Vatne. Jeg så det. Nei, det var tidenes der altså. Jeg foretrekker måten ringen. Ja, det er helt greit. Jeg skjønner det at det er fristand noen ganger. Og klart har det vært et lite touch eller et eller annet, men... Altså han blir jo på en måte hindret i løpebanen der. Ja, da, så jeg ser jo det at spillere en gang iblant prøver seg på en liten dive, noen ganger får de med å straffe. Men jeg synes det er en veldig ærlig og redelig måte å gjøre det sånn som han. Det står litt respekt av det. I etterkant da? Ja, du, på en måte så gjør det litt godt igjen da. Ja, jeg gjør det. Ja. Men jeg synes det er litt merkelig på han Akniemi. Han gjorde det samme i andre omgang. Ja. Han fikk ingen gul kort, så det var en merkelig greie. At dommeravgjørelser ikke 50-50 ja. Sandefjordkamper, det har jeg sluttet å tenke på nesten nå. Jeg har jo ikke det, for jeg tok det opp forrige gang. Men, men altså, det må være frustrerende som spiller, når du føler at 50-50 situasjoner ikke går deres vei. Ja, jeg synes ikke det har vært så galt akkurat nå i det siste. Nei. Vi har hatt noen stygge tidligere i år. Det er jo ikke kjekt, men nå har jeg... Spørsmålet er at vi må bare komme oss høyere på tabellen og være ja, at dommeren gir oss mer. Det blir litt sånn, altså, vi skal ikke sutre og klage, men de beste lagene får litt mer fordeler, og da får vi bare komme oss høyere på tabellen, så får vi mer vi. Så er det Rosenborg-kampen. Det er til lett godeste Søderlund der også. Ja, og så er jo det, Henrik ble jo tatt rett bak der også, så det kunne like godt vært frispark. Ja, stemmer det. Det glemte vi å ta faktisk. Sånt, så, ja. Men vi gidder ikke sutre og klage. Vi spiller ball og kommer oss videre. Ja, det er ikke så mye å gjøre med det. Dessverre. Nei, selv om jeg ofte er litt grinte på de dommerne, så... Ja. Det er ikke så mange å velge mellom. Når vi først prater om glideren, jeg likte den nesten bedre enn ringen. Jeg synes ringen også er et fryktelig godt kallet, men glideren. Glideren. Ja, fin. Takk for innsiden, Erik. Det raide der. Det er jo akkurat som du beskrev i starten her. Han bare glir forbi, ferdig.
Altså, han er jo så kjapp. Ja. Men synes du var fortjent gul kort, eller er det lov å dette innenfor 16? Altså, når ingen er borte i han, og han går ned på den måten, så har vel ikke dommeren noen valg. Nei. Så, men jeg kan forsvare han i det at han gjerne tror han blir tatt. Mm. Og det, du skal jo ikke dette for det om. Han kunne bare stå på bein og eventuelt slått han inn for mål, så hadde stått den der igjen og stått han i nettet, men... Jeg, han ville skyte, sa han til meg etter kampen. Ja, jeg forsvarer han og sier at han trodde han ble tatt. Ja. Jeg er enig i det. Det så, fra tribunen så, så det jo solklart ut. Han tok ikke Neymar da. Nei, det gjorde han ikke. Uansett, han hadde jo en glimrende kamp, så det her var egentlig bare sånn småpjusk. Ja. Sandefjord fortsetter å presse. Har noen farligheter, men farligst av alt er Eving og Lars Heisveis Grorud. Ja. Får en ball fra Måre der. Og... Jeg visste ikke om han hadde klept seg eller tatt alt, ja. Det var vanskelig å se fra tribunen. Om han hadde klept seg eller tatt alt? Ja, han hadde jo tatt alt, men liksom, han hadde tatt Leif Tore alt, da. Å nei, jeg tror ikke han er fremme. Nei, skjelettsveis. Skjelettsveisen. Men var det som hadde, det var en som hadde hjulpet ham å kleppe seg? Var det ikke det? Ja, Eirik. Holmen. Holmen, ja. Se der. Holmen har vært med maskin. Ja, de brukte mange dager på det, da. Ikke... Fikk ikke bestemt seg? De satt i garderoben i mange dager og friserte. Er det vanlig? Det var ikke gjort på 5 minutter. Er det vanlig i SF Gardum at man sitter og viser? Ja, det er mange som bruker de maskinene der til mest i trynet da. Men det er noe, det, vi har noen frisører i garderoben. Spennende. Mm. Ja, kalle, jeg vil, jeg vil ikke kalle det frisør hvis du bruker flere dager på å ta den hyssingen han hadde. Nei, men Lars vil ha det fint. Det var i hvert fall ikke noe hårtuster i veien når Nei. Han treffer ballen knallrein på huet og setter den i hjørnet der. Første offisielle målet til Lars Grorud i SF, tror jeg. Ja, det er spennende. Er det det? Ja, det var vist det. Spennende. Nei, det kan ikke jeg minst at han har scoret før. Ja, han, vet du hva, i debuten hans. Ja, det var skjermål. Ja, det var, ja, ikke sant, det var skjermål. Men det er vel det nærmeste han har vært, tror jeg, faktisk. Ja, det er mulig. Jeg bare minst han har scoret før. Han storte på veien når jeg sa det var det første mål. Opp igjennom Lars på dødballer. Ja. Men ikke så mye for Sandefjord, tydeligvis. Nei, det er vel derfor vi ikke... Men gratulerer med det første målet i hvert fall. Det var jo det var ganske viktig egentlig. Ja, det er en sterk prestasjon nå da. Skal vi ikke ta bort det. Nei, det er jo ikke noe enkel heading heller. Nei. Han har jo kroppen bakover og får jo headene i helt ned i hjørnet. Så det er jo en, egentlig en stor prestasjon egentlig? Å få plassert ned. Det er en stor prestasjon. Ja, deilig. 3-3-1 før pause. Det er gøy. Ja, det er gøy. Ja, det er. Og Sandefjord er nærmere 4 enn det startet 2 også. Ja. Du presser jo på som bare det etter målet også. Ja. Ja, det er jo det som er, du har sett og skriver jo for en omgang her, men det er jo det som var så gøy med hele omgangen. Det var jo det at det var jo konstant trøkk på kassa hele veien. Og det var variasjon i spillet, det er jo ikke samme hele tiden. Det er på kant, det er på midt og bytte sider. Det er ekstremt gøy å se på da. Det er ordentlig publikumsvennlig. Absolutt. Så hadde det vært sånn i en lengre periode, så hadde jo folk kommet om. Så enkelt er det. Men det var gøy. Folk koset seg. Ja, det var ikke så kaldt på tribunen som det har vært den siste tiden. Nei, det var ordentlig gøy. Jeg hadde til og med 3 startsupporter som satt foran meg. Og til og med de snudde seg i pausen og sa, dette var rått å se på. De syntes det var gøy. De syntes det var gøy? Ja, de syntes det var gøy å se SF. De spilte så bra fotball. De syntes det var gøy å se. Synes ikke det var gøy å starte på å kjøre til her, men de sa jo rett og slett, det var gøy å se. Hvordan er det å sitte på benken da? Klibber det ekstra i beina når du ser at det flyter så godt? Eller er det sånn, ja, det er greit? Det er gøy å se at gutter på banen leverer og spiller bra fotball. Og det, kanskje du sier, det er aldri lett å sitte på benken, men man skjønner mer at man kan sitte der litt og, når de er ute på å levere så bra. Man blir mer forbannet på benken hvis gutter... ikke leverer, for da velger man ut å hjelpe og bidra. Mm. Ja, ikke sant? Men det er klart det er mye gøyere å spille på et lag som fungerer enn et lag som sliter i motgang. Så når jeg kom inn på, så var jo det kjempegøy og store rom og masse selvtillit på spillerne. Så det er mye lettere å komme inn på når laget gjør det bra. Det skjønner jeg jo for så vidt. Det var... utrolig godt kombinasjonsspill vi går over til andre gang nå mellom Ringstad, Måre og Rufo på siden der, men du var også med på det når du kom inn, gledelig ja. å se ja.
Men er det sånn, bare, sånn som bare sitter på den venstre siden? Ja. Ja. Det er enkelt og greit. Nei, men det er gode fotballspillere. Altså, når du nevner de tre der, så er jo det kombinasjonsspillere, alle tre. Gode, veldig gode ballspillere. Smarte fotballspillere. At de finner hverandre, det skulle egentlig bare mangle. Så det er fotballkloke hoder. Og så legger vi opp til at Stian skal få gå høyt og offensivt. Det er jo en X-faktor han har. Komme med sitt innlegg og de tingene der. Så vi trener jo mye på det. Jorde, du har pratet om at han har bakgrunn fra futsal og tenker mye trekantspill. Da. Og det var veldig lett å se akkurat på den venstre siden. At her har man plukket opp et par ting, synes jeg da. Ja, det var bare dumt at Stian ble så sliten utover i kampen, for da måtte jeg ned og spille venstreback. Så koste meg skikkelig på venstrekanten da jeg kom inn. Det så jeg. Men du har virkelig vært potet det siste tida, så du kan jo spille overalt. Vi vurderte å ha deg på høyre bekken nå. Ikke dere, jeg. Ja, du. For jeg sa det, han kan brukes der. Jeg hadde fiksa det. Spiller der, får beskjed om å spille og gjør mitt beste i alle posisjoner. Men jeg er en potet. Enkelt og greit. Men jeg ser på den som styrke, da er det lettere å spille. Ja, det er jo det. Ja, du har spilt fra spissplassen og ned, da, så er det jo egentlig bare midtstopper og keeper du ikke har... Jeg kan spille midtstopper. Ja, jeg sier ikke at du ikke kan det. Det er jo 13 eneste plassen du ikke har betjent deg på banen. Det var gøy, det har jeg prøvd. Ja, det er det. Det er bra. Reima og Mjelde i midtforsvaret der. Da snakker vi. Da har vi ballspillende midtforsvar. Start var veldig tidlig ute på banen etter pause. Hever kanskje spillet sitt en smule, men det er liksom ikke... Hjelper ikke noe. Det er ikke noe farlig, det er Sandefjord som kjører på. Og Jagu... Skjer ikke det som måtte skje? George Gibson III har kommet inn, får sin første eliteserie assist, da han finner Pau Mora inn i feltet. Pau gjør det såre enkelt, han vender bort til startsforfaren, og så tupper han ballen i lengste hjørnet der. Ja. 4-1 på overtid, game over. Ja. Oi. Og glimrende kommentarer av Bernt Hulsker på... Romario har kommet på komplett. Ja. Ja, fin, en god gammeldags tupp. Det var liksom, det ble avskydd når du gikk på ungdomsskolen og sånn, men på A-lagsnivå så er det helt greit. Ja, det er sjeldent. Ja. Du får jo sjeldent tid til å dra foten så langt tilbake innenfor 16. Så tupp er genialt inn i 16 meter. Ja. Da får du liksom overrasket keeper litt, og det kommer så fort. Keeper har ikke sjans til å reagere. Det kan komme av hvor som helst. Ja, det var sånne ting. Det var en fantastisk scoring. Ja. En meget god prestasjon. Ja. Han skaffer seg så mye rom på det ene vendingen der, at, og så skjuler han en tilleggsskudde da. Ja, jeg synes det er så gøy. Han fortjener det virkelig. Mår, man har slitet litt med å komme tilbake igjen, og jeg elsker spillere som, når de får sjanse fra start, tar så vare på det som han gjør. Ja, for det skal han ha. Det er vel kanskje den spilleren som har tatt mest vare på å komme tilbake igjen i startoppstillingen siden vi begynte med podd. Tror jeg. Fra å ha vært vraka til å ha kommet inn i starten. Altså, ja. Det var jo helt synssykt. Ja, en enorm arbeidsinnsats i tillegg. Da. Så det er jo, men det er hele laget. Da. Det er jo helt synssykt. Ja, det er deilig. Lektore har tappet seg makroner. Ja, de tar makroner, gutta. Ingen som tør ingen å spise. Ingen som tør å spise. Dere pleier ikke å være det så beskjedende. Jeg er fra Danmark hjem alle sammen, så vi venter til folk sier vær så god. Vær så god, ta makron. Ja, vi er som bikkjer. Erik og meg sitter sikla på de. Ja, vær så god. Jeg skal ha en skjær, altså. Ja, det sa ikke jeg ennå, altså. Ja, men du kan snakke, du skal vi spise. Er det sånn det er? Ja. Skal jeg bare holde det gående, da, flytende? Ja, sånn da. Jeg kjører en ringer, jeg. Så slipper jeg å prate, jeg også. SF-podden spillebørs! Spillebørsen, tiden. Blant de høyeste scorene vi noen gang har hatt, tror jeg. Men det er ikke så rart. Ja, på enkeltpersoner, da, vil jeg merke. Banens beste har den høyeste scoren han har hatt, i hvert fall. Det er helt sikkert. Ja. Men vi begynner jo bakover som vanlig. Holmen Hansen har jo veldig lite å gjøre. Ja. Men det han gjør noe som han skal. Ja, det er det ene bakgrunnsmålet, men det har vi jo fått en litt forklaring på nå, hvorfor sånne ting skjer, så... Ja. Ja, jeg mer ikke kan klandre ut for det i hele tatt, ja. Nei, altså, headinga er jo knallhard, den har du ikke sjans på. Så... Men godkjent 6 poeng, det er jo altså... Ja, det er godkjent, det er ikke tvil om det. Man må jo også legge merke til alt Eirik gjør med beina. Ja, han det er jo... Han starter jo mange angrepene våre med beina. Så trygg og god han er, så er det viktig å legge merke til det jo noe å sette børs. Ja, var det jeg skulle til å si nå. Det vil jeg gjerne vippe han opp. For han gjør faktisk en
veldig god jobb. Jeg hadde nesten tenkt å si akkurat Eriksson. Ja, det er jo alle det, men så er det jo, han fungerer jo som en sviper også da. Ja. Så han er ute og rødder opp ekstremt mye. Og så var han faktisk stødere med beina i kampen her enn han har vært på. Han er stødere med beina. Han, husk på han har lange bein, vet du. Skal litt til å stokke dem, mener du? Ja. Nei, men det kan se litt, det er ikke bestandig det ser så elegant ut når du har halvannen meter med bein. Men han har jo kontroll, så jeg synes han syver. Jeg synes han er lite å gjøre, så kan han få sekser. Så skal han syver, han. Greit. Ja, jeg er ikke uenig. Han har gjort en kjempejobb i hele år. Ja, en knallgod keeper. Var det han du skulle karriere på? Nei. Nei, fint. Men jeg har moderert meg nå etter jeg har fått referat. Ja. Åja, det var han. Åja, nå skjønte jeg hvem det var. Jeg skal ta litt grann. Ja, greit det. Reima for Sjura, god som vanlig. Har blant annet et nydelig returløp der hvor han stopper startkontering. Ja. Det er Sjur det. Ja, han løper jo riktig. Han har ekstremt bra en mot en, synes jeg. Så ikke bare Høyrebekk, så er han en knallbra Høyrebekk. Ja, du kan kalle han Høyrebekk nå også, for han fungerer ekstremt bra på Høyrebekk. Han ble så rolig med balen også. Ja, ja. Jeg håper han blir der. Han må tenke på at han har ikke spilt så mye Høyrebekk. Det er jo etter Marti kom inn at han begynte å spille. Ja, ja, ja. Så han leverer jo egentlig hver eneste kamp. Ja, det gjør det. Og jeg synes han tar masse gode valg. Ja, ekstremt. Han har, altså, han har nesten vært nær scoring også. Ja, det er jo dra litt langt. Men vi snakker mye om det. At den scoringen hans, den kommer snart på en kontring. Ja, og det tror jeg. Tenk, det er, vi er så nysgjerrige på hvordan han feirer. Det er vi jo. Ja. Ja, for det kan være alltid ingenting. Ja, det er liksom det. Han er litt uforutsigbar der. Ja. Han kan bare, han kan finne på å bare snu opp og løpe tilbake. Det tror jeg faktisk. Han har skårt på Gud vet så mange sesonger. Han hadde jo den Kristiansund hvor han prøver på en sånn der kopi av Moa-scoringen. Ja. Liten Cruyff-ending, altså smelter med seg. Ja, dere har det, ja. Ja, hver gang han er i nærheten av en målsjanse, så snakker vi om det. Skårer han på treninga? Nei. Nei. Altså et eller annet sted så ligger det noen spissfiber her. Det gjør det. Fra Hedenum-tida. Ja. Så vi må jo bare satse på at vi får se det snart. Han har jo ikke kommet til puberteten en gang når han spilte spiss. Han var det ikke toppskorer på juniorlaget også. Han skryter av det. Det er ingen som har gitt å faktasjekke av det. Nei. Vi bare tar den på ordet. På kirkebøkene oppe i Hedrum nå. Skal vi ta, er det faktisk.no? Er det ikke det? Skal vi bare sjekke det? Ja. Far Kristi Reppeskår Hansen, toppskorer for Sandefjords juniorlag. Ja. Ja. Ja, men vi får satse på det. Uansett, 7 poeng som sagt. Samme for Høybrotten. Hvis han har full kontroll, ja. Nesten så jeg har lyst til å vippe den opp. Men, nei. Er det også en ok signering? Ja, det vil jeg absolutt si. Ja, det er absolutt. Han er en veldig bra spiller. Stabil. Ikke minst, det er jo det vi har i en stopper av stabilitet. Ja. Han er god hjem mot en, og så er han relativt god i lufta og... Rask, god med ball. Han er som en komplett stopper da, egentlig. Også, mangler litt fysikk, eller? Nei. Han er ikke det, eller? Nei. Så synes jeg også det er litt viktig at han er veldig sympatisk. Jeg liker spillere som er sympatiske. Jeg elsker spillere som er usympatiske, så det... Ja, det gjør ikke jeg. Og så er det ikke lett å finne så gode venstrefotere midtstopper. Nei. Så vi har fått en gave. Mm. Egentlig fra Godse. Jeg skjønner ikke hva de holder på med en gang. Så klarer å gi oss to venstrebeinte spillere har vi jo for så vidt fått i gave da, hvis du tar med ringen på lån. Ja, det er merkelig ass. Men der har vi ja. Vært kjempeærlig. To klassespillere. Ja. Jeg synes dere var beskjedende. Dere var sikkert litt ironiske med OK. At dere egentlig mente fantastisk. Ja. Ja, det er helt riktig det. Bergenseren tok ironien vår. Vi er ganske forsiktige av oss. Ja. Ja, vi er kjent for det. Ja, veldig også det. Det beviste seg jo med overskriften jeg hadde på forrige artikkel SF-podden, at Marti var tidenes trener på overgangsmarkedet. Ja. Ja. Ja, vi sa jo det. Jeg mener i hvert fall det. Han har gjort en kjempejobb. Ja, det er helt sinnssykt. Får bare signere noen nye spillere, eller noen gamle spillere også, bare sånn for å bevise at han... Vi har ikke de signert Groer da? Det har ikke vært noe offisielt, tror jeg. Det er ikke offisielt okay. Nei, jeg vet ikke. Galt. Nei. Ja, du vet ikke det? Nei, jeg vet faktisk ikke. Når er det Mjelde signerer da, Mjelde? Hadde liksom ikke noe svar med en gang da. Det var liksom sånn, hva skal jeg si? Vi skal snakke sammen, det er det jeg kan si egentlig. Ja, men det er bra det. Det er bra til å snakke sammen i hvert fall. Ja, vi snakker jo sammen ganske ofte, men om akkurat det så skal vi snakke sammen snart. Mm. Det er bra. Så det er kommunikasjon da. Kommunikasjon, det er bra.
Vi trenger rutine i OBOS, hvis det skulle bli sånn. Vi trenger rutine i Eliteserien nå, for så vidt. Hvis det skulle bli sånn. Vi trenger ikke grunn rutine uansett. Ja. Det, vi kan konkludere med det. Ja. Altså, vi snakker faktisk veldig mye om viss og om og menn akkurat nå, fordi at vi er veldig sugen på å klare denne kvaliken. Ja, det skjønner jeg. Da går du inn i historiebøkene for alltid. Gutta på laget har ikke gått ned enda. Nei. Nei, men det er jo bra. Det, men håpet er jo ikke ute, altså det er jo fortsatt matematisk mulighet her. Og den er ikke så far-fetched heller, egentlig. Ja. Men vi tror at Lillestrøm går på en smell. Ja, og at vi kommer til å levere sånn yes, som vi har gjort det. Yes, det er godt å høre. Det er større sjanse at Eddie the Eagle hadde hoppet bakken ned. Alt Lillestrøm ikke taper en kamp. Ja. Ja, for det er irritert med at Lillestrøm, de to Lillestrøm-kampene i år. For jeg mener at Lillestrøm er et drittlag. Det er kjedelig å se på. Spesielt på Åråsen, hvor jeg synes dere har egentlig hatt ganske god kontroll. Og så... Ja, men vi var ikke gode i den perioden der. Vi var ikke noe gode på Åråsen heller. Selv om Lillestrøm ikke var noe bedre enn oss. Nei. Men vi var svake. Det er den svakeste kampen etter Marti overtok. Mm. Det er jo den Lillestrøm-kampen. Da var Lillestrøm bedre enn oss. Ja. Da var det menn mot junior, egentlig. Akkurat i den kampen der. Akkurat der, ja. Hever dere betraktelig etter det da, det skal sies. Ja, vi var bedre før og etter den kampen, ja. Så. Heida. Hvor er vi nå? Er vi, er på Grorud. Vi er på Grorud. Grorud, unnskyld. Han får også sjueren av meg, altså. Han gjør det, ja. Ja da, jeg skal være enig i sjueren ettersom jeg har fått litt, han glipper jo ikke det som han sier, det er zone. Men ja. Litt sånn minus, jeg tror han har noen sånn litt sånn tversoppassninger bak der som er på nippet å gå bra. Noen sånne smålumper. Ja, men det gikk jo bra. Ja, det gikk bra, men... For Lukavek, men han er så klart, han har ikke spilt på lenge, så han gjør en god figur. Men sliter litt med tempo på kanten noen ganger, blir passert, men han klarer å ta det inn med smartness da. Så, men helt greit med syver også, men ikke så sterk syver som Høybråten. Nei, det er jeg enig i. Det er jeg enig i. Men syver skal han skåre mål. Ja, han skårer mål også. Her og det er en kjempeprestasjon. Det er ikke, jeg tror ikke det er så gøy å møte Lars Grorud i hodduell egentlig. Det, nei, hodet er han kjempegod. Der er han... bedre enn Valle så. Mener jeg. Mener du, ja? Hva mener du? Hvem er best av Valle så gror du på hodet? Eller i duell, da, kanskje bedre å si? Ja, så får han mål, eller klarere? Nei, klarere. Det vet jeg ikke. Jeg har ikke tenkt så mye på. Nei, ikke heller. Derfor jeg spurte deg. Men du hadde... nå leder vel Grorud 1-0 akkurat i foranmål. Ja, ja, det er sant. Så, men det, nei, jeg har ikke tenkt så mye over det. Defensivt, den som rødder opp mest defensivt på hodet er jo egentlig Engblom. Som har vært for så vidt kjempesolid. Ja. Nei, men jeg synes Grorud gjør det. Det er det som er med Lars Grorud, i hvert fall i år, at han er enten god, eller så er han dårlig. Ja. Det, er liksom ikke noe, det har ikke vært noe mellomting i år, synes jeg. Nei, det er sant. Han var veldig på nå på søndag. Nei, da, men det er en god prestasjon. Kommentar. Jo, er ikke det riktig å si det da? Jo, det er da. Ta, kjør videre, du. Ringen. Ringen, ja. Ringstad. Glideren. Glideren. Ja, det stopper det. Han er nesten banens beste. Jeg hadde den som banens beste helt frem til... Til litt senere i kampen. Ja, jeg hadde egentlig det. Jeg synes han var knallbra. For et lån. Han våter. Ja, det er jeg helt enig i. Så er det jo litt gøy å høre at han går ut og sier at han vil jo gjerne være med videre. Ja, han sier ikke eller, direkte. Han sier jo ikke direkte, men han men, sier i hvert fall at det er ikke utenkelig. Han nei. Trives her, og han er glad han har fått sjansen. Og han får spille, han spiller mest opptatt av å få spille. Ja, ja. Så, og det får han jo jagge meg gjøre. Ja. Og sånn er Ringen Mikkel som en ganske sympatisk type, som Leif Thor liker da. Veldig, ålreit. Ja. Fantastisk fyr å få inn i garderoben. Mm. Så bare gode ting å si om han. Kan jeg spørre om en ting, for jeg hadde inntrykk av at... Flamer og Jukke liksom var ganske pådrivere på vinnementalitet da. At det er ikke greit å tape sånn. Er det fortsatt sånn, holdt jeg på å si? Eller har dere mistet noe der? Nei. Nei. Ser jo du kampene våre at det er jo vinnementalitet. Ja, ja, det var ikke sånn jeg mente. Jeg bare... så, og på trening også nå, altså det er jo galskap på trening nå. Gjerne, kanskje på en annen måte enn Flamer viser da, som ja. Var... Mm. En person som gikk foran på det området der da, men det er jo hvordan du ser det, det er forskjellige måter du kan se vinnermentalitet og galskap på, og de gutter som kom inn, både Marius og Stian, har massevis av det. Mm. Men det må du jo ha, skal du drive toppidrett, så ja, det du har vinnerskallet.
Ja, nå kanskje jeg var på vei til å si noe off record som jeg ikke skulle si, så jeg dropper det. 80 på ringen, det må være greit. Ja, ja, ja. Det er fint. Ja. Enrik synes jeg har en god kamp. Han er litt sånn han er litt sånn usynlig nå. Man legger jo som regel merke til det offensive bidraget, ikke sant? Men han har så mange, jeg synes han har en god del brudd, og så er han altså rolig, så stødig. Som jeg har sagt 100 ganger, 1000 ganger før, men... Men det er vel kanskje litt av grunnen til at han kan virke litt usynlig også, for han gjør ikke så mye ut av seg, han bare gjør akkurat det han skal gjøre, og kanskje litt til, og så ferdig med det. Ja. Og da er det litt fort at du forsvinner litt i mengden når du har ringen som brillerer på sin kant, og du har Rufo som er helt genial, og så videre, og så videre. Men han, det er jo så stødig og så fantastisk trygt å ha Henrik på plassen sin. Mm. Men jeg skjønner, jeg er ikke helt enig med at dere sier han forsvinner. Jeg synes han er veldig synlig gjennom hele kampen. Han er offensivt. Så. Ja, offensivt. Mm. Han er jo et mareritt for motstandere. Han bryter jo ned alt som er. Han jager jo på alt. Så jeg synes han gjør en kjempekamp. Ja. Enormt stor kamp. Det er jo har du sluttet opp, er det du sier? Ja, på nippet, ja. Han gjør en utrolig viktig jobb på midtbanen der. I hvert fall en kjempeskritt fra forrige kamp. Jeg synes Valles briljerte i den kampen der. Det er min mening også. Ja, det er derfor ja, du er her. Du en av de beste. Ja. Absolutt. Så han har ufattelig mange brudd. Er Henrik liksom en sånn perfekt type til det systemet her, tror du, Erik? Ja, han passer veldig godt inn, som dere sier. Så gjør jo mye av det, den jobben, grovarbeidjobben, og løper mye og vinner mye baller. Så når andre glittrer, så er jo det, som dere er inne på, viktig å ta med de som gjør alt, mye av den andre jobben utpå der, for at andre spillere skal kunne glittre. Så han er helt klart viktig. Han blir jo SFs bryggeskjæve her, for å si det sånn. På godt gammelt norsk, da. Veldig elegant. Ja, veldig elegant bryggeskjæve, da. Ja, alle lag må ha en sånn ordentlig terrier, som sliter og river i alt som er. Men meget sterk sjuer, i hvert fall. Ja, meget sterk. Veldig, veldig sterk sjuer. Ja, da er vi enige om det. Paulsson får assist, og så er han stødig. For sjuer han også. Jeg savnet en ting fra Paulsson i den kampen her. Og jeg er vel egentlig glad for at jeg savnet det. Og det var den der vanvittige tabba. For den kom ikke aldri i den kampen her. Han har jo, selv om han spiller bra, så har han jo alltid stort sett hatt en sånn supertabbe i løpet av kampen, som har vært ordentlig skummel. Om ikke han har vært supertabbe, så er det altså, han er liksom involvert i baklengs. Ja, ok, jeg sier det gjerne på den måten. Men poenget er, det var ikke noe sånt nå i den kampen her. Det er vanskelig å plukke noe som var ordentlig direkte feil, synes jeg. Ja. Så jeg er svært fornøyd med syveren. Jeg bare nikker hvis han kjenner på hodet. For det er litt satt ut, ja. Du er helt enig. Ja, det er jo greit det. Når man skal kommentere på den måten. Hva er det du satt ut da? Forklar nå. Nei. Få fram følelsene dine her nå, Ken. Nei, jeg synes assist og stødig. Han gjorde en bra kamp. Det var greit. Utype det at en ting jeg ikke savnet. Det er som, hallo? Jeg synes det var litt gøy alt det da, men det er greit, jeg skal ikke gjøre det med Ken. Han har jo også mye av den usynlige jobben som ja. Erik så og snakket om, og dekker jo mange meter i løpet av 90 minutter, Emil. Og når han i tillegg begynner å slå de kreative krempassningene som han gjorde nå, så kan han vokse til å bli en stor spiller for Sandefjord etter hvert. Han og Henrik er et veldig godt ospann på midten, altså. For han har en veldig fin egenskap. Han beveger seg veldig mye, eller veldig riktig til å flytte seg i ledig rom, da. Han er hele tiden spillbar. Han er enda større defensiv ansvar enn Henrik. Henrik har muligheten til å gå litt mer enn Emil. Så Emil må dekke mye rom når gutter vil i angrep. Mm. Så han må også tenke på kontramarkering. Så du kan jo bli usynlig i mange kamper, men samtidig så har Emil en viktig rolle i det oppbyggende spillet. Dette er gjerne litt ned og søker ball og skal ikke ha feil. Skal spille trygt, så jeg synes han gjør en god jobb. Da er vi enige da, det er jo den beste konklusjonen til nå i dag. Mm. Fagmann. Nå er jeg spent. Det er ikke, det var litt tidlig. Det er neste mann jeg er spent på egentlig. Ja. For Engblom virker svært tent
i den kampen her. Jeg har sjelden sett den trykke så forbannet til i dueller som det han gjorde i den kampen her. Han skadet jo nesten to spillere alene der på UL, fordi han trykte så til. Ja, det var mye krutt. Jeg tror han var veldig irritert etter Kristiansund-kampen. Kan det stemme? Tror han hadde den KBK-kampen frist i minnet. Du kan tenke to helt forskjellige kamper for Pontus i Kristiansund, der han kan bli helt og score mange mål. Jeg vet hvordan det er å være i de situasjonene Pontus var i. Og det er jo klart det går litt inn i hodet på deg etter hvert når du ikke får sått til den første sjansen han kommer alene. Jeg må tenke på at han er så hurtig at det ikke er mange som spillere som får de mulighetene til å komme så alene med en keeper som Pontus Fredrik er så rask. Så mange tenker jo bare på at han mister den sjansen, men han kommer til den sjansen. Og det er jo en egenskap han har. Og så fikk han gjerne litt for god tid, så han fikk tid til å tenke. Det er det som er problemet. Det er ikke så bra. Og så har han en til som gjerne ikke så mange ser. Det er at ballen hopper opp for han før han har den andre avslutningen der mot Kristiansund. Det er det ikke det? Ja, det var det. Men vi så det på storskjermen at den hoppet faktisk opp for han. Og det var jo veldig synd, for den hadde han sått det. Og etter det så klart at det sitter seg inn i hodet på han. Nå mot start så får han ikke de sjansene, men han har to verdensklasse returløp, som gjerne ikke så mange som ser, der han løper opp folk på veien hjem vår. Når du har angrepsspillere som gjør det, da er du inne på noe rett med både laguttak og med laget ditt, at du faktisk får spillere til å ta den tøffe jobben hjem. Så jeg synes han skal få masse skryt for den jobben han gjør mot start. For selv om ikke det gjerne var hans type kamp, og så synes jeg han også var god når han spilte spiss, for han var først på ballene som kom opp, så gjorde at vi fikk muligheten til å komme etter med laget og skape sjanser i andre gang enn så lager det mye rom i løpet av sine. Ja, så det var, du kan gjerne si at han var nesten kamp for han, men jeg synes han var god. Ja, det er enig. Så da lukter jeg litt på en syver på Pontus her faktisk, når vi får vite litt om hva slags innsats han egentlig gjør, som kanskje ikke er så lett å se. Følger du ikke med, eller? jeg legger i hvert fall merke til defensive løpet hans, som er enorm. Det er mye innsats, som Erik sier, fra Pontus den kampen her. Enormt innsats. Det er ikke bare to tilbakeløp han har. Han jobber jo stort sett på det som går an. To som er i verdensklasse. Ja, det er i verdensklasse, ja. Og han er utrolig viktig der oppe, selv om han ikke putter det. Ja, han er spiss, og det er kanskje litt lett å se seg blind på at han ikke skårer. Men han binder opp mye folk som gjør at andre skårer, og han er sterk i kroppen, flink til å holde på ballen, gjør veldig mye riktig i hele den kampen der, utenom å putte, men det er andre som gjør. Så på sin plass med en syver, absolutt. Ja, men da vipper vi den opp til 7. Sandefjord vant 4-1, så det er klart. 4-1. Ja, jeg er litt i god linje i dag. Ja, det må det være. Det er jo ikke bare fordi de har vunnet 4-1 også, det er jo faktisk fordi det er sterkt fortjent. Ja, det er jo et lag som fungerer sammen, og da henger karakterene litt deretter i sammen. Også. Helt enig. Nå må vi kjøre litt på her, for nå er vi gode til å, til å fordype oss. Ja. Men vi må fordype oss litt her i Storbekk også, for han, kan jeg si, ble det usynlig. Men han hadde også mange brudd. Han bryter vel også foran den ene skåringen der, tror jeg. Hvertfall foran en stor sjanse. Hvordan skal man merke det Storbekken i kampen her, Erik? For jeg har sikkert dere analysert litt mer enn det vi har gjort. Ja, han... Når han kommer inn og spiller denne kampen, så får Marti flink til å legge til rette for at spillerne skal på en måte få sine posisjoner og legge til rette for at de skal lykkes. Så han hadde jo også ikke ren tia-rolle sånn som vi har brukt. Han hadde jo nesten litt sånn indreløper-rolle i tia-rollen. Så han ble trukket litt ut mot høyre, så han ble ikke så inne sentralt. Men dere er jo inne på det dere sier. Altså, han er vanvittig god i pressspillet. Og har skapet mye brudd for motstanderen, og er god på ball. Så at han åpner opp rom for, det gjør jo han stort sett når han spiller, åpner opp rom for medspilleren. Men det er andre spillere som klart er mer synlige i denne kampen her, som gjør at han ikke ser så synlig ut. Men jeg synes han legger ned masse arbeid, og han er en god spiller, så han fortjener en god karakter her nå. Han er god til å prate om lagkameraten sin. Ja, det skulle bare mangle det. Ja, for jeg savner kanskje han er jo mer indreløpetyper da, som du sier.
Så jeg vet ikke. Jeg har jo hatt litt stanget litt i det siste med å ha vært litt ut av laget, sant? Og det er jo... Men når han får sjansen å komme inn igjen, så gjør han en knallgod jobb for laget. Det er alltid 100% innsats. Han er kaptein og viser det med måten han spiller på. Mm. Skal det vippes? Eller er dere fornøyde? Hva tenker dere, Karir? Jeg synes kanskje sekseren er ok, men den er veldig, veldig sterk, den sekseren der også. Altså. Hva tenker du, Skalis? Jo, jeg er for så vidt enig. Yes. Yes. Da holder vi på sekseren. Det er godkjent, altså. Ja, ja. Jeg skal ikke ha meninger om tall. Det er rett. Og så har vi banens beste da. Det er i mine øyne i hvert fall Pau Mårer. Nei, jeg støtter det helt. Han to av sist og en scoring. Og så er han overalt. Ja, det er helt umulig å få has på. Snakk om å holde deg på å si benytte sjansen når du blir satt inn på. Altså når du får tillit igjen. Det er en fantastisk kamp av Pau Mårer. Er du sier si nierne, Ken? Ja, det er jo ikke hver dag vi gir en nier. Det er vel heller sjelden. Men det er en fantastisk kamp. Han er en morsom spiller å se på. Han gjør veldig mye riktig. Og blikket hans. Så er han, går han jo i dueller. Og, nei, han gjør en komplett god kamp, egentlig. Det er ikke noe å kverulere på. Skal vi hive ut nieren? Han har jo vært, tidligere hatt en tendens til å søke mye ball, ville være en del med i det oppbyggende spillet. Han er jo veldig glad i ballen. Og det kan jo føre til at han blir for langt bak i banen når det skal scores mål. Mm. Denne kampen jeg synes han var fremoverlent og utfordret, noe som han er veldig god på. Og en mot en så er han sterk og det er tydelig. Satt på turboen og utfordret. Så han var fremoverlent i 90 minutter og belønnes jo med. Han utfordret jo hele tiden. Mm. Ja. Og det er det som er så rått. Og så er bare feiringen, så skåringen har jo vært en nier. god på dødballs, gode server han. Mm. Så han hadde en veldig god kamp. Ja, det er blant de beste han har hatt i, det minner meg litt om Odd-kampen borte. Ja. Det var liksom første gang man så Pau Mårer borte. Ja. Mm. Og det her er en... minner meg litt om det. Det er helt innenfor. Så fint da. Ja. Du får da, han får 8. Ja, det er også helt greit. Ja, det er greit. Det er så bra når 8 bare er hverdags. Det er helt greit. Men vi kan jo ta første omgang. 9. Ja, andre omgang. Andre omgang. Svak 7. Da blir det 8 da. Ja. Ja, men han skårer mål og... Nei, tenk på lager generelt. Og lag, ja. Ja, lager generelt. Oh, ja, unnskyld. Ja, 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 ja. Men Rufo var bare helt, trenger ikke diskuteringen. Nei, åter. Nei, det er åter, ferdig med det. Veldig greit. Ja. Så greit når vi er enige. Tar vi en kake til før du kommer med neste kamp her. Da tar du kake i jingle nå, andre ord. Ja. Jingle kake. Kappen som kommer! Nå er den gode, han. Jingle kake, der har vi uttrykk. Vi skal for øvrig ha en sesongoppsummeringspod. Det blir første uka i desember. Da skal det bli god stemning her. Da skal vi lage et julestemning med julebrus og pepperkaker og det hele. Kanskje litt gløgg. Men det gleder jeg meg til. Det blir bra. Det er sånn da at Sandefjord, som du nevnte i sted, Erik, kan fortsatt holde seg. Men det er 8 mål som må tas igjen på Lillestrøm da. Som må tape begge sine kamper nå. Mot Godse og KVK. Godse må jo vinne de også, så den kampen der, den er jeg spent på. Kunstgress og... Ja. Det kan gå veien. Og så ja, har KBK flamer da, hvis ikke han er suspendert. Jeg tror faktisk det teller litt også. Ja. Jeg tror det, for jeg tror flamer har veldig lyst til å hjelpe Sandefjord. I hvert fall så naiv er jeg. Ja. Og Stabbe kan ikke ta mer enn 3 poeng. Nei. Hvis de tar 3 poeng, så må Sandefjord ta inn 4 mål der også. Det er mye som skal stemme. Ja. Men det kan gå. Ja, absolutt. Det er klart. Så, altså, det var så deilig tro. Ja, nå må vi gjøre vår jobb. Det er jo det viktigste av alt. Vi slår Sarpsborg. Hvor mye det vet jeg ikke, men... Vi har jo godt hatt greit tak på Sarpsborg. Ja, vi har vel ikke slått... Det har vært noen avskrekkende resultater i hvert fall. Nei, spilte noen en treningskamp i fjor. Men vi skal ta den kampen der, og så får vi se. Nå vant jo Strømskots 3-0 over Lillestrøm i køppen. Som du sa, så Lillestrøm er vel så som så på kunstgress. Godse er jo egentlig et veldig bra lag, spesielt hjemme. Mm. Så de kan fort vinne med noen mål mot
Lillestrøm. Og hvis da vi kommer inn i siste runde med den situasjonen der, da er det mye nervøsitet på Åsen. Og da er det plutselig et mål til Kristiansund der, og så skårer Sandefjord. Og da er ikke mange mål igjen. Nei, det er sant det. Så da kan alt skje. Og dere går vel inn med lavere skuldre enn dere Lillestrøm gjør, vil jeg tro. For dere er jo fortsatt dømt ned og nord og ned. Altså. Ja, vi går inn med akkurat det samme som vi har gjort i det siste. Vi fokuserer på å spille god fotball og utvikle oss. Det høres rart ut. Ikke rart ut, men i vår situasjon ut. Så det er liksom, vi skal slå lange baller og krige, men vi er i en utviklingssituasjon. Det ser du på spillet vårt også, at vi ønsker bare å bli bedre i alle faser av kampen. Så der ligger treningshverdagen vår, og treneren vår fokuserer veldig på dette her, og det fører til utvikling, og det fører til utvikling over tid, så gjør at eventuelt hvis det skulle gå shit, så har vi i hvert fall masse å bygge videre på, kontra andre lag som er mer i en sånn redningsprosess, som ikke har begynt å trene på hva de skulle eventuelt gjøre i fremtiden, mens der er vi i hvert fall kommet et godt steg. Sandefjord er vel kanskje det beste bunnlaget på mange, mange år nå. I hvert fall hvis du ser på slutten av sesongen. Ja, hvis du ser på slutten av sesongen, så er det det. Ja, det er helt synssykt, egentlig, at Sandefjord ligger der de ligger nå, sånn som dere spiller. Sarpsborg har, det ligger på 9. plass, det er 7-3 poeng. Jeg gidder ikke å gå og se noe mye statistikk nå. De har ikke vært gode det siste, fordi de fokuserer på Europa. Og jaggu er ikke kamp på torsdag. Ja, så nydelig da. Det er fint det. Så her kan vi jo slå begge veier, egentlig. Jeg regner på at de stiller det sterkeste laget i Europa. Og at man eventuelt da spiller med en litt svakere lag på Sandefjord, er det normalt å tro, Erik? Jeg tror ikke det, de gjør det. Jeg tror de kommer med sitt sterkeste lag på søndag. Jeg vet ikke når neste Europacup-kamp er, men da er jo det en uke til neste kamp. Og sånn, ja. Så ja, spillerne må noe, jeg mener jo det at klarer å studere på 4 dager, liksom. Ja, men så spillere skal klare å spille 2 kamper i uken. Ja. Jeg skjønner ikke at folk syter på det. Nei, men hvis Sarpsborg syter, så er det veldig bra for Sandefjord. Ja, ja, absolutt. Nå snakket jeg egentlig ikke på vegne av Åsen. Tenkte jeg på sånn generelt at det er ikke noen unnskyldning at de må spille 2 kamper i uken. Det er jo en gave å få lov til det. Det er en norsk unnskyldning, egentlig. Slapp å trene så mye. Ja, ikke sant? Det er jo kamper så gøy. Ja, det vil jeg tro da. Ja. Men i Norge så er det er fryktelig det, å spille så mye. Jeg tror ikke Bakke er typen som sparer spillere, eller? Han har gjort det tidligere i år, men nå er jo det torsdag, og vi spiller søndag, så det er en uke til neste Sarpsborg-kamp. Jeg vil tro at han kommer med det sterkeste laget han kan stille. Mm. Da får vi håpe slitne bein, at ikke de er gode. Det er jo klart, det blir jo 90 minutter i beina på de, og vi har bare vært ute og jogget litt. Deilig. Det er, jeg synes det er vanskelig å ta et lag, forventet lag på Sarpsborg. Eller til Sarpsborg heter det kanskje, på grunn av den Europa-cup-kampen. Men du prøver det. Vi kan jo gå ut fra at de stiller det sterkeste laget. Ja. Da er Vasjutin i mål, i den 4-4-2. Tveita, Horn, Jørgensen og Thomasen, Halvorsen, Nils Zakariasen og Asgar, Mortensen og Agger. Tror jeg. Mm. Har ikke spist da, er han skadet da? Er han det? Nei, vet ikke, jeg spør han andre spisten. Han mørke. Nå ble jeg sikker. Spiller ikke han? Han er raske. Skal vi se. Jeg var innom og så lagoppstillingen på de 2 siste kampene, skjønner du? Da hadde de trikset litt av. Skal vi se. Jeg synes han har vært veldig god i år. Mohamed. Ja, han har 3 skåringer, men han har 3 gule kort. Skal vi se. Mål. Han har ikke skåret nå. Nei, kanskje ikke vært så god. Jeg synes han var farlig i hvert fall. Jeg synes han var bra. Ja. Toppskårer er Halvorsen, faktisk. Nei, det er Mortensen. Mortensen Halvorsen er toppskårer. Ser du sånn? Halvorsen er skummel, han liker jeg ikke. Er ikke han gammel Odd-spiller? Jo, han spilte i Odd, ja. Nei, liker vi ikke. Så det er bare til, altså, drit i Sarpsborg. Det er Sandefjord som må prestere her. Bør helst vinne med 2 eller mer. Ja, det vinner kampen. Det er det viktigste. Ja. Ja. Så får vi se hvordan kommer resultatet seg selv. Det blir. Altså, men selvfølgelig, det er en kjempefordel å vinne med mer. Ja. Og så er det Molde i siste kamp da. Det kan også bli. Det hadde vært så deilig hvis håpet fortsatt levde til den siste hjemmekampen, for da må vel folk for svingende klare å kjenne sin besøkelsestid.
Men jeg da? Ja, det kan vi mene mye om. Men det er Sandefjord. Det er en rar by. Det er, ja, men ærlig talt, det er som en kvalikapp før kvalikappen. Ja, men det har nok spredt seg litt nå. Siste kampen som var så fantastisk. Det blir snakket om. Og så er jo Sandefjords Blad mer på banen nå enn de har vært på lenge også. Det skal de faktisk ha. Det er noen som er tilbake fra ferie. Ja, og det har vært mye skriving av visa, og det har en innvirkningskraft det også. Ja. Selvfølgelig. Vi må ta opp laget, så folk rekker hjem til Champions League her. Ja. Det er ikke så vanskelig, er det da? Nei, det er vel ikke det. Jeg vil gjøre ett bytte. Fra sist kamp nå? Ja. Jeg vil ta ut enten Storbekk eller Palsson, så vil jeg ha en han som sitter her. Så snill, vet du. Jeg er ikke snill, det er ærlig. Vi ville jo ha deg med forrige kamp også. Ja. Så det er ikke bare for at du er litt der jo da, selvfølgelig. Ja, men, skal vi la Grorud starte om igjen? Eller skal nei, det er, blir nok... Det er to da, egentlig, fra den... Ja, for så vidt. Starten nå. Ja, eller hva tenker vi egentlig om det der? Nei, du, det er hip som happ, for min del. Jeg klarer ikke å ha noe... Det er vanskelig å velge. Ja, det er det. Grorud gjør, han gjør en god kamp. Valles, han gjør som regel en god kamp han også. Men, ja. Han gjør sånn smårusk i begge to noen ganger. Så det, for meg så er det egentlig det samme. Jeg tror vi kommer til å starte med Valles. Når han er tilbake. Ja. Det som er bra da, det er jo det at dere er usikre. Ja, ikke sant? Ja. Det har vært vanskelig. Du aner ikke hvor vanskelig det har vært her å sitte og ta ut lag. Ja, det siste, altså. Det har vært kjempevanskelig. Og så i medgang, eller ikke medgang, kan ikke kalle det medgang, men sterke prestasjoner, da... Altså, derfor det er vanskelig å ta, det, ta ut. Ja, men jeg er nok, jeg bikker nok mot Leif Tore, at jeg tror nok vi får se Valles. Så da ender vi opp da med Holmen Johansen. Det er sånn å gå med en på landskamper og sånn. Ja, det er sant. Ja, det er før Molde igjen da. Det er pause etter Sarpsborg-kampen da. Ja, det stemmer. Ja. Holmen Johansen i mål i hvert fall. Ja. Og Reima og Ringstad på hver sin bekk. Mm. Og Høybrotten på venstre bekk. Holdt jeg på å si, venstre sentral stopper der. Og så blir det Valles. Og så blir det Valles. Har Grorud kommet inn og puttet da, det er jo greit. Ja. Og så har vi, skal vi ha Valles og Palsson der? Ja, det skal vi. Ok, så da blir det Engblom, Mjelde og Mårer da i den treeren. Korrekt, og Rufo på topp. Ja. Tirollen klever egentlig, det er ganske godt, gjør den ikke det? Det står litt mellom Mjelde og Ofker da. Ja, det er sant. Blir det et bytte på... Ja, men Ofker spiller ikke sentralt, du tar ikke ut Engblom eller Mårer. Nei, jeg gjør ikke det. Nei, jeg kan ikke det. Nei, det kan du ikke faktisk. Da er det Engblom eventuelt som ryker, men det tror jeg ikke. Nei. Nei, det gjør han ikke. Nei, Offgren kan være joker, da. Ja. Men T-rollen, den burde vi kle deg ganske godt. Jeg har spilt i den mange, mange ganger. Ja, nettopp. Så det er en rolle jeg er veldig glad i. Ja, du kan strø passninger, du kan skyte... Altså, skå mål. Ja, nettopp. Det også. Det hadde vært noe. Det var implicit i skytinga, da. Ja. For et ordentlig venstrebeidsskudd. Åh. Frispark også. Ja, det er mange måter. Har noen gamle gode minner som jeg er ikke så god til å huske ting, men jeg husker ganske mange av de. Du har noen pene scoringer opp igjennom. Skåret noen mål. Ja. Jeg husker ikke hvem sesong det var, men det var i Eliteserien eller Tippeligaen sånn da. Ja, det var året de rykket ned, tenker jeg. Mm? Det var det året vi Sandefjord rykket. Skåret du på frispark? Nei, det nei, var det 6-7 mål. Du var toppskårer. Nå husker dere dårlig. Ja. Og vi rykket ikke ned? Nei, det var jo... Nei, det var den knallsesongen det. Den beste sesongen vi har hatt. 2000 år her. Nei. Walker. 2009. Mm. Høy, 11. Det er lenge siden. 11 mål. 11 mål, ja. Borte mot Vålinga. Heddingen på bakken seg, var ikke det? Nei. Det var skudd. Det var borte mot Vålinga i hvert fall. Det er så godt han ble satt på plass. Et straffespark. Det var 1-0 målet. Og så var det 2-1 målet. Det var en retur fra keeper som jeg satt. Husker jeg feil. Du husker... Ja, du husker alle målene mine. Kan du gjøre det? Ja. Ja, det er ikke så rart. Det er deilig. Det liker jeg. Har du sånn egen VHS? Nei. Med alle målene? Eneste DVD nå. Highlights of meg selv. Ja, den eneste sånn, DVD-en jeg har, det er Vi er blå. Ja. Der jeg spiller gitar. Ja. Sandefjord-DVD-en jeg har. Ja. Den er fin, den. Ja, den er fin. Der er du sterk. Ja, i hvert fall for de som ikke kan spille gitar. Ja, gitar. Ja, det er nydelig. Ja, veldig bra. Nå har vi tatt ut laget. Ja, da må vi ha litt resultater også da. Se, nå er radiofaglig sterkt her, det er store. Ja. Vi starter alltid med gjesten. Mm. Sindi Bergenseren, Erik Melde, hva er det du tenker? Hva blir resultatet mot Sarpsborg? 0-2. Kontant. Og du skårer begge, eller? Det spiller faktisk ingen rolle denne gangen. Ja, så lenge vi vinner 0-2.
Deilig. Jeg tror det. 2-4. 2-4? Ja. Det blir målfest i Sarpsborg. Skal slippe inn mål også, ja. Ja, det kommer, det er en presskamp, det blir litt nerver. Så vi ryker på to baklengs, men vi skårer 4, så holder det. Vi vinner med 2 mål. Ja, skåret mål teller mer enn baklengs, også, heldigvis. Gjør det. 2 på Rufo, 1 på Mårer og 1 på Mille. Se det. Du, vi legger ikke noe press på deg, men sånn, du må ikke tenke på det. Du er kenneren. Ta først du, da. Ja, jeg tipper 3-1 til samme, tror jeg. Ja, det var det jeg visste. Det var det jeg hadde tenkt å si. Så du skårer på frispark. Det må du gjøre. Jeg kan skåre på frispark. Ja, du skal skåre på frispark. Det er 100% sikker på. Så gjør jeg det da. Og så det er en kamp som det løsner litt her, ikke sant? Dette er en kamp som gjør at det blir fortsatt spenning i, foran den siste serierunde. Så Reima må jo få skåringen sin på en eller annen merkelig måte. Nei, han venter til siste serierunde. Ja. Du tror det? Avgjør hele greien. Tenk at han siste gjør det. Siste målet. Men da blir han ikke til å prate til. Det blir så veldig slitsomt, tror jeg, for dere. Han blir til å prate til. Ja, på første det kommer der, et lår, et sånt Klaus Lundekam-aktig scoring her. Et lår på en corner eller noe, tror jeg. Ja, men er ikke oppe på corner. Det skjer ikke. Jo, jo. Vi må ha det siste målet. Ja, ja, ja. Men da tror jeg han står bak oss og Eirik opp. Ja. Jeg tror ikke det er sjans for at han går opp. Han er jo vår beste defensive spiller på offensiv dødball. Ja, det er for så vidt sant, det. Ja, men han skal score nå. Det er det viktigste. Og så Rufo da. Nei, kanskje ikke Rufo, for da blir han solgt. Ta mor, da. Men 3-1, det tror jeg på. Ken? Nei, nå er det lenge siden jeg har vært skikkelig optimist. Eller ikke sånn, men jeg har vært veldig forsiktig, da. Ja, fortsett med det. Skal jeg være... Nei, jeg må holde nullen en gang til i år. Så holder nullen i Serp, og så putter vi 3. Må være optimist nå. Oi, 3-0, ja? Ja, ja, jeg må være optimist. Skal jo... klarer å ta igjen Fula. Så da må de jo, så går de på en skikkelig skrell i Drammen, så er det plutselig veldig spennende. Hva skår du da? Nei, da sier vi han Rufo, han fortsetter å score, og så har jeg trua på at Engblom at det løsner for han, og så tar Måret. Deilig. Så ja, han gidder ikke være, han er ikke kamerasjik, ikke han bare holder det på en profesjonelt nivå. Det gjør vi jo for så vidt. Jeg ser ikke at han er her. Sånn siden. Dette var det egentlig. Tusen takk for at du kom, Erik. Det var hyggelig. Det var på tide. Ja, jeg synes det. Vi får satse på et hat-trick neste år da. Ja. Det er målet. Ja, ja. Jeg kan nevne at jeg spilte FIFA-cup i går. Det var tidens dårligste FIFA-cup for min del. Da jeg var Sandefjord fotball mot Napoli, Dortmund og et eller annet Inter Milan. Det ble vrient. Jeg dreit meg på overgangsvindu. Ja. Jeg glemte å kjøpe midtstoppere. Ja. Det ble vrient. Men Erik Melde, toppskårer på Sandefjord med 5 mål. Oi. Foran, jeg kjøpte Suarez og Higuain i overgangsvindu der. Men det er fortsatt du som putter flest. Så FIFA, der er du sterk. Ja, jeg har hørt det. Jeg kanskje skulle begynne å spille det. Skårte også 2 mål for meg mot Jukke i Strømstad. Tappte på overtid, velmerket, men du kom inn på der og putta i bakrom. Jukke var veldig frustrert over det. Ja, det er glimrende. 4-1. Yes. 4-1. Håpet lever. Snakkes neste uke. Ses, høres kanskje. Ja. Ukentlig podd nå. Vi ses, og dere hører oss. Sånn er det. Ha det.